Okay, okay, okay. Ganske ok. Er det noen hjemme så jeg kan skrike? Det er ingen hjemme. Og naboene mine elsker meg. Kjenn når det river i hjertet. Bjarne Brøndbo represent. Sånn. Ellers har jeg veldig kontroll på livet mitt. Bam, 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 bam. Det er ikke rart at jeg har hvilepuls på 100. Det ser kanskje ikke sånn ut, men jeg har faktisk en serie på YouTube som er prisvinnende. Det er faen ikke det. Nå har jo ikke jeg de nødvendige accessoriene, men hvis vi har liksom... Hei, hei alle sammen, og hjertelig... Åh, jeg skulle hatt den liksom sånn. Hvorfor må man få ADHD rett før man skal lage en video? Men hallo, folkens! Jeg har så mange fete planer for under dyna fremover, men jeg må flytte den her først. Men jeg vil jo selvfølgelig ta første videoen etter at jeg har vunnet gull. Altså, jeg kommer til å snakke om det her, så... Nei, ok, jeg skal ikke snakke om det så... Jeg skal ikke bli lei, liksom. Men jeg ville sitte her alene i dag, siden det er første videoen etter jeg har vunnet årets serie. Før vi starter, så vil jeg bare si at alle videoene mine har vært grønne frem til nå. Jeg vet det har vært sykt mye mas med det greiene her nå, men det er fordi at når det har på en måte vært så nære nippet at jeg har vurdert å slutte med YouTube, så føler jeg at det er en ganske sentral tanke i mitt liv akkurat nå, og derfor så deler jeg det med dere. Men frem til nå så har det faktisk gått sykt bra. Jeg vet garantert at denne videoen her kommer til å bli demonetisert. YouTube tåler ikke ordet sex, pule, knulle, ståpikk, fitte og sånn. Og så kommer jeg her og kjemper for at det er greit, fordi det er helt normalt. Så vi er ikke helt på samme bølgelengde, men det får man jo. Jeg må bare beklage for at jeg har sluttet å fikse meg for video, men jeg er en deprimert skjei, så da gidder man ikke det. Vi hopper rett til spørsmålene. Dette har vært en lang intro nok. Så ja. Hvordan spice opp sexlivet? Føler det går i det samme og blir litt kjedelig? Jeg har jo hatt fire. Så mye kontroll har man på livet sitt. Jeg har hatt fire cirka like lange forhold, og girl, I feel it. Det blir den der, man legger seg, og så skal jeg ha sex, ja, sure. En ting som jeg gjorde med ene eksen min, det var at vi var på byen sammen med noen venner. Og så bestemte vi oss for, det var sånn, du, vi skal ikke gjøre noe fucka greier. Bare la oss om at vi ikke kjenner hverandre, eller et eller annet. Og han bare, jo, ja, ok, la oss gjøre det. Jeg hadde aldri turt å gjøre det, Edru. Fordi, jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes sånn roleplay og sånn kan bli litt sånn, kan bli litt klein. Men på fylla så har jeg... mye mindre hemninger enn det jeg har når jeg heter, trodde eller nei, men det går faktisk. Vi bodde sammen også, så vi bestemte oss for at jeg skulle være en jente som han møtte på byen, og så skulle jeg være med han hjem. Så da jeg kom hjem og sånn da, så lå BH-en min på gulvet, så er jeg sånn, oi, har du en jente her? Bare, nei, jeg bor med søstra mi, og da. Men det var faktisk veldig gøy, og man trenger ikke alltid være ute etter å alltid ha nye sexstillinger, bare prøv å snu tankegangen litt, prøv å gjøre det litt spennende, prøv å putte finger i rumpa hans, eller prøv, altså, det trenger ikke nødvendigvis være at du må kutte ut misjonær. Det kan være at dere har klinter inn med krem og gjør misjonær, eller at dere prøver å ha det på baderomsgulvet, eller et eller annet sånt da. Nå har ikke jeg vært i forhold på 2 år. Det er faktisk det lengste jeg har vært uten en kjæreste siden jeg fikk kjæreste første gangen. Det er veldig tungt. Her er en som spør om det er vondt å ha sex. Hadde jeg vært meg for 3 år siden, så hadde jeg sagt sånn, nja, fordi det er derfor alle er syk. Men nå er jeg litt mer voksen og har lært at man kan ha sykdommer som gjør at sex kan gjøre vondt. Men ikke vær redd for å prøve det ut. Nå, ikke vær 11 år og utforske på det. Det er ikke det jeg mener. Men hvis du er 16-17 år for eksempel og ikke har hatt sex, så ikke vær redd for at det skal gjøre vondt. Fordi jo mer du på en måte stresser over en ting da, merker kroppen det, og så er det forsvarsmekanisme som gjør at fitta di bare sånn... Nå, dick in here! Ikke sant? Så da blir det i hvert fall vondt. Derfor er det så viktig også å være klar når du skal ha sex. At du slapper helt av, og du er trygg på partneren din. Jeg er veldig på at man skal... Hvis når man skal ha sex for første gang, så skal du være med en person som man virkelig stoler på, og som man føler seg trygg med. Fordi da blir sexen mye bedre. Og du får et mye bedre bilde av sex da. Fordi sex skal jo være veldig fin. Hver gang jeg skiver, så får jeg masse røde prikker, og det klør. Får kviser nede der også. Noen tips. Jeg også er veldig sensitiv, og når jeg skal liksom shave meg, så blir jeg sånn knallrød, og det klør, og jeg får nupper, blablabla. For meg så går det heldigvis over etter et par dager, sånn at jeg
klare meg, men jeg vet at det finnes masse andre alternativer. Det finnes jo voksing, altså for eksempel så er det en shaving-krem, eller en sånn her, det er en sånn krem du bare kan legge på, og så skal det ligge der et minutt, og så kan du bare skylle det av, og så detter all hår av. Det tror jeg er en veldig skånsom måte å gjøre det på, for at når man shaver, så metallbladet rett mot huden er jo, kan jo være ganske mye hvis du er veldig sensitiv. Noen ganger føler jeg under sex at det ikke har vært digg, liksom at det har vært litt vondt. Ok, det kan jo være mange grunner til at det gjør vondt under sex. Det kan være for eksempel at du ikke er våt nok, at dere har hatt for dårlig foreplay. Det kan være at han er for stor, det kan være at du er veldig trang eller veldig butt. Fordi noen har kanskje et lengre gang enn andre. Og så hvis han har en alt for lang pikk, så kan det jo være at den treffer og så gjør det vondt. Eller så kan det være en sykdom som heter vaginisme, som dessverre veldig, veldig mange jenter har. Det er en vedvarende eller tilbakevendende vanske med vaginal inntrenging med penis, fingre eller andre objekter, tross kvinners uttrykke ønske om sex. Smertefull samleie forekommer i ulike studier hos 3-18% av befolkningen, som vil si ganske mange. Og så står det her at hovedårsakene til overfladiske vulvasmerter er betennelsestilstander utenfor skjedeåpningen eller i ytre deler av skjeden. Sånn at det kan være ganske mye. Sånn at jeg, hvis jeg var deg, så ville jeg tatt en tur til gynekolog, som ikke er flaut i det hele tatt. Gynekolog er superviktig at vi har. Kanskje det bare er en liten filleting, og at det er noe han kan sette fingeren på, og bare sånn her gjør du, eller sånn her, disse pillene kan du ta, eller whatever. Det er godt å bare vite hva det er da. Når er det man får mensen etter en spesifikk dato slash tid? Mensen er kjempeutilregnelig, og det betyr det at man vet aldri når det kommer. Man vet sånn cirka at man får det mellom, kanskje man er sånn 11 år eller noe sånt nå, og jeg fikk mensen først da jeg var 15 år gammel. Når du har hatt mensen en stund, altså i kanskje et år, så kommer det mer regelmessig. Nå har jeg begynt på p-piller igjen, men før jeg begynte på p-piller igjen, så hadde jeg alltid mensen sånn rundt den 15. hver måned. Men hvis ikke du har hatt mensen før, så er det alltid veldig sånn, veldig vagt, veldig diffust når det kommer. Men bare husk at det er helt normalt. Du er ikke unormal om det tar en uke lengre, eller en uke mindre, eller noe sånt, fordi kroppen omstiller seg og blir inn i voksenkropp. Don't you worry, og det kommer ikke på noe spesiell tid eller dato, men det kommer når du har hatt en stund, en gang i måneden. Hvordan kan man ha anal uten å få vondt? Det er det som er greia, er at rumpa di, eller rumpehullet ditt, er en muskel. For at man skal kunne jobbe med den, så må man varme den opp, akkurat som med bismitt, ikke sant? Du må varme opp før du begynner å trene, det må du også gjøre med rumpehullet ditt hvis du skal ha anal. Det som er veldig viktig da, er at du og kjæresten din, eller du og den personen du skal ha analsex med, må take it slow, ta det sakte. Bruk cirka 5 minutter på bare bitte, bitte litt ut og litt, bitte litt inn, bitte. Så går du lengre og lengre og lengre inn, og så varmer du opp. Så blir det bra. Jeg er godt 13 år og trenger BH, men vet ikke hvordan jeg skal spørre mamma. De aller fleste mødre har brukt en BH, eller bruker, så det er ingenting kleint. Jeg skjønner at det kan være litt sånn, ja, ikke sant, pupper og det å få pupper er liksom litt flaut og sånn. Pupper er faktisk mega normalt, og alle mødre vet at du kommer til å komme før eller siden og spørre om BH. Tenk bare på hva er det verste som kan skje at mamma sier. Begynner hun å le? Nei. Enten sier hun nei, eller så sier hun ja. Hvis hun sier nei, så kan det være at hun tenker sånn, nei, datteren min har blitt alt for stor, det her går ikke, nei, nei, venter hvertfall 5 år til, ikke sant? Det er typisk mødre skal ha så beskyttende og sånn. Eller så sier hun ja, og så er hun med deg og kjøper BH. Eller om du vil kjøpe alene, så kan du gå i skranken på Kuvs eller H&M eller noe sånt. Og si, hei, jeg skal ha BH for første gang, kan du hjelpe meg? Da er det ikke sånn at hun går og prøver BH på deg og sånn, men hun kan se det på deg da, hva slags BH du burde bruke. Men den aller minste BH'en er 65A. Så hvis du har små speileggpupper som meg, noe man som regel har når man skal bruke BH første gang, så er det kopp A, i hvert fall. 65 og 70 og 75 og sånn, det er liksom rundt her, hvor liksom hvor stor du er rundt her sånn, mens A, B, C, D, det er liksom den som puppene ligger oppi da. Hvordan vet man at man har sopp i underlivet? Hashtag årets seg! Som regel, altså jeg har hatt så mye sopp. Og det som kjennetegner det er at du får en litt tjukkere utflod, gjerne ganske hvit utflod, klør mye. Hos ganske mange jenter så kommer det ofte tilbake igjen, men det er ganske lett å bli kvitt det. Det finnes kremer og det finnes tabletter som du kan ta mot sopp, men hvis ikke du har hatt sopp før og ikke vet om det er det du har, så anbefaler jeg deg at du drar til legen. Er det en stor sjanse for å få kjønnssykdom om man bruker kondom? Det er ikke en stor sjanse for at du får kjønnssykdom med kondom.
men det finnes alltid tilfeller. Plutselig kan kondomen skli litt ned, eller det kan komme hull på den. Men kondom er jo det som er det mest sikreste du kan bruke mot kjønnssykdommer, rett og slett for at huden ikke toucher hverandre. Det gjør den jo på alle andre prevensjonsmidler, så jeg anbefaler deg, hvis du er en person som har mye tilfeldig sex rundt omkring, bruk kondom. Er det galt å sende nudes om man er 12 år? Det er det så absolutt. Oi, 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 om jeg hadde hatt en datter på 12 år som sendte nudes. Asj, jeg hadde tatt fra henne telefonen, ass. Uff. Jeg anbefaler sånn seriøst ingen å sende nudes, uansett alder, egentlig. Fordi du vet aldri når det klikker for en person og bruker det her mot deg som en slags utpresselse eller noe sånt. Nei! Det er kjempedumt. Gjør som helseliste. Ta tegn en fitte eller en pikk, eller finn noe som ser ut som et kjønnsorgan, og send han det i stedet, eller hun. Hvilken type prevensjon bruker du, og kan du fortelle litt om de forskjellige prevensjonsmidlene? Det er jo ikke så veldig mye jeg har snakket om på kanalen, om prevensjonsmidler. Nettopp fordi at jeg ikke kan så veldig mye om det. Men, your girl has been reading. Jeg bruker noen p-piller som heter Loette, som inneholder to forskjellige hormoner, så det kalles for kombinasjonspiller eller noe sånt nå. Og det er 3 uker, og den 4. uka så er det noen hvite piller, og det er bare sånn for at du kan på en måte få mensen da. Men jeg hopper alltid over mensen, så da begynner jeg på et nytt brett igjen. P-piller er jo noe som de aller fleste jenter bruker, men det som er veldig viktig er jo at alle de forskjellige prevensjonsmidlene, så finnes det bivirkninger. Og de fleste p-piller så øker man risiko for å få blodpropp. Det høres jævlig skummelt ut, men for eksempel Loette da, så er det mellom 5-7 av 10.000 kvinner som kan få blodpropp, sånn at det er jo ikke stor sjanse. Det er en sjanse der. Men hvis man skal begynne på, uansett hva slags prevensjonsmidler man skal begynne på, så dra alltid til helsesøster, eller til de her helsestasjonene, og snakk med et helsepersonell som vet hva de sier, og de måler blodtrykket ditt for å se om du kan ta p-piller da. For at, sånn som jeg for eksempel, jeg har ganske høyt blodtrykk, og høy puls, nettopp fordi at på grunn av angst og sånn, så sliter man mye med at hjertet dunker mye fortere. Så jeg var litt sånn der, burde jeg gå på p-piller, men jeg tar sjansen. Så har du også et prevensjonsmiddel som heter p-sprøyte. Nå finnes det bare én type p-sprøyte, men før så fantes det flere, og om jeg ikke har fått med meg feil, så er det ikke lenger så veldig enkelt å få tak i p-sprøyte, fordi at det er ikke så bra for kroppen da. Men her så står det i hvert fall, p-sprøyte inneholder en variant av det kvinnelige kjønnshormonet gestagen. Hormonet hindrer befruktning hovedsakelig på to måter. For det første blir slimet i livmorshalsen litt seigere, slik at sædceller ikke kommer inn i livmoren. Det er jo også det p-piller de setter opp, det blir en slags vegg da på en måte. For det andre så hindrer de eggløsning, og det er jo eggløsningen som gjør det. Altså eggløsning er jo noe du får rett før mensen, sånn at hvis du ikke går på noe prevensjon og har sex rett før mensen, så er det mye større sjanse for at du blir gravid, fordi da kommer eggene, da får eggene løsning, og så flyter de fritt, og så kommer sæden fortere til egget da, ikke sant? Så har du et prevensjonsmiddel som heter P-plaster, og her står det at P-plaster inneholder varianter av det kvinnelige kjønnshormonene østrogen og gestagen. P-plaster virker først og fremst ved at hormonene gestagen hindrer eggløsning. Her står det at de aller fleste kan bruke P-plaster, noen kan ikke det på grunn av medisinske årsaker, bla bla bla, så derfor så får du også spørsmål sånn som samme med p-sprøyte, blant annet har du migrene, har du noen i nær familie som har hatt blodpropp, hjerteinfarkt eller hjerneslag, røyker du, og så videre og så videre. Men det er da et plaster som du setter på armen da, og det skal du skifte en gang i uka. Så har du noe som kalles p-stav, det er jo ganske vanlig, og det er ganske mange jenter som har p-stav. P-stav er en tynn, myk og bøylig stav av plast, hvor en variant av det kvinnelige kjønnshormonet gestagen er bakt inn i staven. P-stav virker først og fremst at hormonene hindrer eggløsning. Jeg har hatt flere veninner som har hatt p-stav, og da setter de den cirka her sånn. Da går du til legen, og så blir det, du får bedøvelse, så det skal ikke gjøre vondt. Så får du et lite snitt, sånn, og så blir den ført inn der, og den er cirka kanskje så lang da. Ja, eller sånn, kanskje sånn 7-8 centimeter eller noe sånt. Når man putter fake, eller når man putter liksom hormoner inn i kroppen, så alle kropper reagerer forskjellig. Flere av mine venner kan ikke bruke p-piller, eller p-stav eller noe, for at det fucker opp kroppen deres. Jeg hadde en venninne som tok en p-stav, og hun hadde mensen konstant i et år, mens andre får helt bra utnytt av det, sånn at man vet på en måte aldri, men man må jo bare prøve seg fram. Og så kommer vi til et prevensjonsmiddel som man egentlig ikke burde ta så ofte, men det er nødprevensjon. Det vil si at det er en pille du drar for å kjøpe på apoteket hvis du har hatt sex hvor kondomen har sprekt, eller hvis han har kommet inn i deg og du ikke går på noe prevensjon, så anbefaler jeg
den her. Den her har jeg tatt mange ganger. Men det som er bra med den her versus den her, som veldig mange andre tar, er at den Ella One, den varer, eller den kan du ta opp til 5 dager etter at en kondom har sprekt, mens den grønne, den holder i 3 dager. Men uansett så er det veldig viktig at du tar den med en gang, fordi det er jo da den har best effekt. So, yes! Hva betyr det at jenta kommer under sex? Det betyr at hun får orgasme. Det kan også si om gutter at han kom, hun kom, jeg kom. Ja, kom betyr orgasme da. Er gutter frekke eller slemme mot jenter når gutter liker jenter? Altså, det her føler jeg går veldig begge veier. Det er veldig stereotypisk at det er gutter som slår jenter, og da betyr det at han liker deg. Jeg ble vokst opp med det, at det var riktig, at når en gutt slo meg eller dyttet meg, så betyr det at han ville ha oppmerksomheten min, og da likte han meg. Jeg har snakket med flere om det her i senere alder, at det er forferdelig egentlig, at man går ut og sier at det er greit at gutta slår, for plutselig så ser du at mamma blir slått av pappa, og det betyr bare at han er glad i henne. Det er jo ikke sånn det funker i det hele tatt. Når man har barn, så vet man jo ikke helt hvordan man skal uttrykke seg. Følelser, hvis man liker en person, så vet man kanskje ikke helt hvordan man skal si det da. Og da er det mange som tyr til det å dytte, eller ja, for å få din oppmerksomhet da. Sånn at det ligger nok noe sannhet i det, men det å lære opp barn at det er greit, og at, åja, nei, men det betyr bare at han liker. Det er ikke greit. Jeg synes ikke at man burde lære opp barn til å si at det er greit. At, ja, hvis du liker henne og ikke vet hva du skal si, bare dytt henne, liksom. Det er ikke sånn det burde funke. Hvis en fyr hadde kommet og dyttet meg på byen, så hadde jeg slått han i ballene, og så hadde det gått. Jeg er en jente på 13 år og sliter skikkelig med kviser, og ingen andre i klassen min gjør det. Jampa min! Jeg føler den. Jeg var klassens kvisetrynne. Jeg fikk så mye kviser. Da jeg var jo gammel kan jeg ha vært da. 10 år tror jeg det begynte med kviser. Og jeg prøvde alt av kremer og piller. Jeg dro til legen og jeg dro til... De gikk aldri bort. Sånn at jeg vet så godt hvordan det føles. Og det verste er når noen kommer og sier sånn, nei, det er fordi du ikke vasker huden din. Det har ingenting med det å gjøre, selvfølgelig. Så kan du gjøre ting bedre. Men hvis du har en arvelig aknesykdom, så er det ingenting som hjelper. Altså, selvfølgelig også hjelper det. Du blir ikke kvitt akne ved å vaske huden din hver dag med vann, liksom. Men en ting som er veldig viktig å tenke på, og som man kanskje egentlig ikke vil, men som man faktisk burde gjøre, det er at hvis du sliter veldig mye med kviser, er det viktig at du smører huden din med fuktighetskrem. Fordi at man vil jo gjerne ikke det. Man vil jo gjerne ikke gi huden fukt når den er så fukt fra før i disse kvisene, ikke sant? Men jo tørrere huden din er, jo mer talg vil huden din produsere, og da kommer det enda mer kviser. Sånn at hold huden din fuktig, skyll ansiktet med vann hver eneste morgen og hver eneste kveld, og så ha på litt fuktighetskrem. Ellers så finnes det masse du kan prøve ut. Jeg vet at jeg brukte en krem som heter Pasiron. Den var ganske mild. Den hjalp litt grann. Ta med den voksen til legen eller helsestasjonen, og så kan de se hva de kan gjøre. Og hvertfall når man liksom er den eneste, ikke sant, så er jo ikke det noe gøy. Så jeg skjønner det, men dra til lege. Du finner legen, han kan hjelpe deg. For de som lurer på hvordan det gikk med meg, og hvordan jeg ble kvitt av kvisene mine, nå har jeg jo masse her, men det er fordi at jeg sluttet på p-piller i januar. Så begynte jeg å få noen jævlig kviser nå de siste månedene, så nå har jeg begynt på p-piller igjen, fordi jeg vil ikke ha det. Så det er jo, ja. Og så er det bare den regionen her, og det er, når det er kjeveparti, så er det hormonelt. Men jeg dro til en hudlege i Oslo, så fikk jeg isotretonin, som gjør at det tørker ut kroppen din, egentlig. Altså, jeg flassa overalt, og jeg drakk vann hele tiden. Det ble bedre. Det er en kjempesterk medisin, sånn at det er veldig få som får den. Noe som er bra, fordi at den er jo ikke så jævlig bra for kroppen. Men hvis du er 16-17 år og sliter veldig, veldig, veldig med akne og gjort det i mange år, så dra til en hudlege og spør om isotretonin. Hvordan snikes med seg bind på skoledoen uten at alle ser det? Du kan for eksempel, altså det jeg gjorde når jeg skulle snike med meg ting, for eksempel den strikken her da. Det jeg gjorde da, det var at jeg gjorde alt sånn her. Så la jeg det i kanten her, og så gjør jeg sånn. Ta-da! Ingen som ser! Ellers så kan du ha det i baklomma, men da er det jo litt synlig, men det gjør jo ingenting at det er... Ok, men det er fordi jeg er 25, og jeg synes ikke at binden og mensen er flaut. Så at jeg kunne gått med den i hånda, men jeg kan forstå at du synes at det er litt flaut. Så da kan du putte den i bukselinja, og så tar du genseren eller t-skjorta over, og så er det ingen som ser. Du kan jo også velge å ta bindet ut av den rosa forpakningen før du går på skolen også, så blir det litt mer sånn anonym farge på. Den ene puppen vokser fortere enn den andre. Har du noen tips for å jevne de ut? Det gjør mine også. Venstre puppen min er ikke mye mindre, men den er mindre enn høyre. Eller er det omvendt?
Jeg tror det er venstrepuppen som er litt mindre enn høyrepuppen. Det er fordi at høyrepuppen begynte å vokse først. Og sånn er det bare. Kroppen vokser forskjellig. Jeg synes det er unikt, det. Og fint at kroppen ser... Hvorfor må alle være så symmetrisk helt det? Hvorfor må man liksom ha store pupper og flat mage og stor rumpe? Og alle skal se så like ut? Fast så kjedelig. Jeg synes det er veldig fint. Og når jeg ser meg i speilet og sånn... Sånn ser jeg ut, og det er ingen andre som ser ut som meg. Det er vel mye kulere enn å se ut som 15 andre jenter i klassen din, eller? Lær deg heller å digge kroppen din. Ulike størrelser på puppene er fint, det er unikt, og det er kult. Er det normalt å få utflod når man ikke har fått mensen? Yes. Veldig mange har utflod lenge før man får mensen. Og selv når du har fått mensen, så kan du også ha utflod hver eneste dag. Sånn at det... Yes. Sånn er det. Er det vanlig at det lages fiselyder under sex? Det er ganske vanlig, og det kalles for fittfis. Eller det er i hvert fall et ord som jeg og min vennegjeng bruker mye. Eller vi bruker ikke det mye, vi er 25 år gamle. Bruk det da, kanskje. Fiselyd kommer som regel av at det er vakuum. Det kan være at gutten for eksempel peiser på for hardt, og da blir det vakuum, og så... Og så lager du fytelyd. Men jeg synes det er gøy. Hvis det skjer under sex, så bare ler jeg. Og han ler, og det er kjempegøy. Men jeg skjønner at det kan være flaut. Men det er helt normalt. Yes, dere! Det var alle spørsmålene vi rakk for nå. Jeg håper at dere likte videoen. Og jeg håper at det var opp til for... Men jeg ser jo alltid etter forbedringer. Sånn at hvis det er noe dere synes mangler her, eller synes jeg kan gjøre bedre, så gjerne gi meg en tilbakemelding på hva dere synes. Det er alltid så mange som legger igjen tommler ned, men det er ingen som forteller hvorfor. Sånn at det er veldig greit å bare vite hva er det som er så jævlig, liksom. Sånn at jeg kan forbedre meg og gjøre ting bedre for dere. So yes, da sjekker jeg og prisen min for årets serie med Underdina ut. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Så snakkes vi i neste video, dere. Ha det!